Ok. Skal vi se litt grann hva vi gjorde i forrige uke? Bare sånn en liten smugtitt. Vi så på, det siste vi gjorde, var vel å summere. Vi så litt på ja, hele uka. Vi starta jo der, selvfølgelig, den første uka. Så på den siste dagen. Det ble tydeligvis gjort ganske 23. der i 24. Der så vi på en ideell oppamp, ja. Eller vi oppamp var introdusert, men vi så på en sånn med negativ altså en den konfigurasjonen der, og det er jo en med strømkilde inn. Og så det er styrt av en strømkilde, og så er det en spenning ut. Det betyr at spenningen er styrt av en strøm, og det er jo en transkondukt Nei, jeg skal si transresistans, ikke det? Nei, er det en transkondukt? Ja, vi skal gå inn mer på det i dag, så skal vi Der har vi videreført den. Så, ja. Det er litt sånn Det her var jo litt spesiell. Husker jeg hva som var spesielt med den der? Det var jo at den er usynlig for RS. Så den kan ha Den kilden IS, den kan ha en indre motstand RS. Og den kan til og med variere masse, den RS-en. Det har ikke noe å si, for den blir nulla ut med virtuell jord her. Det betyr at siden den er jorda her, og plussen er jorda der, så er det virtuell jord i minus. Og dermed så er det null volt over RS, og null volt impliserer null strøm. Det betyr at den strømmen her, den går ikke ned der, men den går videre. Og ingenting går inn siden den oppamp med høy inngangsmotstand, og vi regner det som en ideell oppamp. Og da går all strømmen videre til RF og ut. Og da vet vi at siden vi har fortsatt virtuell jord der, og strømmen har gått igjennom, og vi har fått en spenning over den der med pluss der strømmen går inn, og minus der strømmen går ut, så har vi RF ganger IS, som er spenninga som ligger over den der. Men siden null er på den sida, så er minus på den sida. Da får vi en minus her. Så VO, oppampen, den vil med den negative tilbakekoblinga sette opp en spenning i VO som er minus RF ganger IS. For det er jo faktisk oppampen som setter opp spenninga, som gjør at det blir null her. Så drar den imot den spenninga her. Det er viktig å være obs på at det er ikke noe magisk i det her, det er rett og slett bare en resultat av negativ tilbakekobling. Og når den har så vanvittig høy forsterkning, så vil en negativ tilbakekobling bytte den minusspenninga mot plusspenninga. Den vil rett og slett prøve å strupe seg sjøl, og da blir de like. Ok, så det var det ene positive med den her. Og så vi her på hvordan vi kunne med to kilder her, og begge de her RS-motstanderne blir jo nulla ut med den virtuelle jorden i minus, siden plussen er jorda. Så de trekker ikke noe strøm. Og IS1 og IS2 summerer seg her, og ingenting går inn på minus, og alt går videre på RF, og da får du minus RF ganger summen av strømmene. Så det er lure ting som skjer når vi bruker oppampa. Her gikk jeg gjennom en summasjonsforsterker, og der var det lure, kanskje dere husker, at når vi gikk inn, når vi hadde en sånn inverterende med et virtuelt nullpunkt akkurat her, så ikke noen av kildene hverandre. Så de blir helt frikobla fra hverandre. Dermed så kunne man se bort ifra den, så da vet vi at VI, det er jo R1 og RF der, og det er RF siden det er inn på minus, så det er minus RF delt på R1 ganger VI1.
bidraget fra den og dit. Og så kommer et bidrag derifra, så RF delt på R2, og så et bidrag derifra, så RF delt på R3. Og så kunne man med å justere på R1 og R2 og R3, så kunne man få en viss summasjon. Okay, så det en smart. Det går jo an å tenke her at shit, det inviterende trengte å være inviterende. Man kunne jo gå inn på plussen i stedet og heller ha null på minusen. Nei, det kunne man ikke ha. Ikke null på minusen, men man kunne ha summert alle det her. Der har man hatt en tilbakekobling og sånn. I fjor så jeg på akkurat en sånn løsning og viste veldig klart at det blir en veldig sånn litt komplisert løsning å regne på for det første, og for det andre så er det ikke virtuell jord, så derfor så ser de forskjellige hverandre, det blir sårbar hvis den ene, hvis du bytter ut den ene kilde med en annen motstand, forandrer alle de andre seg, og det blir helt sårbar, så den der er en mye mer robust løsning. Så vi prøvde dere på å regne ut en sånn med to kilder, med minus 5 og 8 her da. Og det løste jo dere stort sett uten problem, så. Ok, det var litt tilbakeblikk, og da vil jeg gjerne se den siste kretsen der, så kan vi ikke komme. Kommer vi dit. Så. Ok, nå skal dere få en oppgave i starten her, se om det dere lysten på morgenkvisten, eller... Om du tar den her, skal jeg tegne. Skal vi se mot den her. Se om jeg går og får den her bort. Sånn kanskje. Så virker den her går sånn, så kommer den opp. Forhåpentligvis. Nei. Ja, det blir spennende å finne den igjen en eller annen plass, men da får jeg gjøre det i pausen. Ok. Den forsterken som jeg tenkte utfordre dere på, det en som ser sånn ut. Ja. Minus her, fortsatt. Det skal si at det her en veldig mye brukt konfigurasjon med inverterende, nettopp med den her virtuelle jorden, og den enkle transferfunksjonen R2 delt minus R2 delt på R1. For når man bytter ut R2 med for eksempel en kondensator, en spole og litt sånt, så plutselig så blir det et filter. Det blir veldig enkelt å designe filter med den her konfigurasjonen der, så den mye brukt. Så den går igjen, jorda plussen, og så kjøre inn her en motor her, og en motor der i tilbakekoblingen, og så sånn. Skal vi se der, da kan vi gjøre en oppgave her, så vi kaller den her for RA av en eller annen grunn, og RB, så jeg tror jeg bare beholder det, kjært. Det skal ikke bety noe spesielt, hva man kaller det for. Og så putter vi på en kilde her, spenningskilde, pluss, minus, den kaller vi for V-source, eller VS. Ok, det som oppgaven, det å lage en forsterker, det blir jo en inviterende forsterker, med A, lik, det jo VO, delt på VS. Det skal være lik minus 10. Og så skal vi ha en RI, altså inngangsmotstand, skal være lik 10 kilo. Ok, kan jeg prøve å lage en sånn? Se om det går bra. Hvis det står fast, så bare prøver vi å starte i lag i hvert fall. Jeg prøver litt først. Altså, det der man finner er selvfølgelig RA og RB.
til. Nei, det var ikke det jeg skulle. Det var den her jeg skulle. Så mye bedre. Ok. Jeg har fått noen tips ifra her, så spør jeg. Hvordan starter dere oppgaven? Hva det første dere tenker på? Tenker dere noen svar på det? Nei, så kan vi se om det flere her som er med på det. Er det noe like, hva inngangsspannen ser? Ja, den skal se 10 kilo. Ja. Og hvilken, hva er den egentlig ser på inngangen der? Hvis det er jord, altså i det punktet her, 0 volt her, så betyr det at spenningen over RA, det VS, minus 0, altså VS ligger over hele RA. Og da får vi en strøm VS delt på RA. Og da vet vi at det eneste den ser på inngangen der, er jo RA. Dermed så kan den si at utifra kravet her, så må jo da RA være lik. Kan du jo svare det som? Nei, du har så godt igjen. Men hvis den skal ligge over hele, så må det være utifra. Ja. RA må jo da være 10 kilo. Fordi at RI er jo like RA. Rett og slett. Så når den sier at på en sånn forsterker så skal RI være 10 kilo, så sier det noe om hva R1 eller RA må være. Og da har den jo ene. Og da er jo den andre, det er jo A. Hva er formelen? Hvor mange her er det som vet formelen for A i en sånn? Det er jo to formler som på en måte følger de her pumpene. Det ene er når det er ikke inverterende. Den var jo 1 pluss R2 delt på R1. Husker dere det? Og den inverterende, sånn der. Og da kommer jo det som jeg nevnte i sted. Fordelen. Grunnen til at den sånn blir brukt i for eksempel filter og i veldig mange sammenhenger, er at den har den her enkle RB delt på RA, så man har en minus der. Det er jo formen. Og da ser vi at hvis vi her putter inn ZB, eller Z2, og Z1 her, så blir det en veldig enkel. Nei, jeg er litt foran meg selv her, bare for å minne om at litt om, jeg gir et hint om hva som kommer. Vi skal se masse på det i de neste senere kapitlene. Ok, men allerede nå så har vi minus, og det her
ser vi jo der oppe at det her er like minus 10. Og det betyr at vi har to formler her. Vi, ja, vi vet jo RA, og da vet vi at RB er lik 10 RA, som er lik da 100 kilo. Alle med på det? Og se på en til da. Jeg har en del sånn kretser i dag. Skal vi se på. Og det var det noen spørsmål rundt denne? Eller var det en grei for de håper på det? Stopp meg og stille spørsmål hvis det er noe. Her er en litt sånn interessant situasjon vi skal gå inn på nå. Jeg skal ikke plage dere når jeg regner som alene forløpig. Så jeg får følge meg litt. Skal vi se. Du tegner først opp enighet. Litt opp. Det kan vi tegne i blått, sånn. De eksempel, eller svart, eksempel... I figur, det er koblet til en figur i boka, tror jeg. 1,14. Og i det eksempelet, så har vi den kretsen her. Plus, det første er uten oppgang. Dette kretsen er litt for å illustrere hvordan en oppgang kan forandre en krets totalt. Ok? Det er ikke en sånn... typisk oppamp, forsterker, filter, noe sånt. Men det rett og slett viser at en oppamp kan føre andre fullstendig. Så hvis vi har en sånn, sånn som det her, ups. Og så går vi ned til dit, punkt der, og så har vi en motstand her, og jo. Ok, og den spenningen, her er 6 volt, her har vi 30 kilo, og her har vi 20 kilo, og nederst det er 10 kilo. Ok, så kaller vi tre spenninger, nodespenninger, eller ja, det blir jo det. Og her kaller vi for V1 i det punktet der. Og nodespenning, husker jeg, det er jo spenning i forhold til jord. Siden vi har jord her, så kan vi snakke om spenninger V1. Det betyr at det er spenninger derfra og dit, og så har vi spenninger V2. Og så spenning av V3. Ok, hvis vi ser på V1. Ja, først får jeg spørre, går det noe strøm i den kretsen her? Det var et dumt spørsmål. Har du et dumt svar? Neida. Det gjør vi ikke det. Det er ikke noe koblet på den her, så det går jo noe strøm. Det betyr at, at utgangsspenningen V3 kan vi jo starte med. Den vil jo da være lik, ikke sant? Når det ikke går noe strøm i denne kretsen, så er det ikke noe spenningsfall her, ikke noe spenningsfall der, ikke noe spenningsfall der. Det betyr at minusen her er koblet helt ned til jord, og plussen her blir jo da koblet gjennom der helt dit. Så V3 blir jo da 6 volt. Så får vi V1, eller V2, og det blir jo da
Gullvolt? Nei, vent litt. V2. Nei, V2 blir også 6 volt, fordi at det ikke noe spenningsfall over den 20, så den her og den her blir lik. Skal vi se? Si det en gang til. Nå måler det liksom mellom V2 og V3. Nei, men der og der. Og der og der og der. Det på en måte definisjon på nodespenning. Ja. Yes. Og så har vi V1. Og V1 jo ikke noe spenning over, så den 0 volt. Men så kan vi ta og dele liksom situasjonen sånn. Og så har vi omtrent samme kretsen her. Men da skal vi putte inn en opp-amp. Så da setter vi har fortsatt en spenningskilde på 6 volt. Først opp den her kretsen som vi hadde. Og så går vi dit. Ok, det var den kretsen vi hadde. Men så putter jeg inn en oppamp her. Utgangen der, og minus inngangen der. Og pluss inngangen der. Ok, og fortsatt så kaller vi her for V2. V2, V3 og V1. Ok, hva, ja, det vi kan konstatere i første gang, der jo at hvis, i hvert fall hvis jeg kan tegne inn litt skikkelig her. Plus der. Ok, da har jeg fått med begge. Hva kan vi si om den kretsen her? Hvis jeg øker, hvis jeg hadde hatt muligheten å øke spenningen på V3, hva skjer da med V2? Er V2 og V3 koblet? Det på en måte syretesten av det her. I hvert fall synes jeg det greit å gjøre på den måten her. Når du øker litt på V3, så vil jo det for andre oppover. Går du opp med V3, så går du litt opp med V2 også. Det er på en måte det som gjør at det her er en negativ tilbakekoblet. Så det en spenning på minusen som kan justeres med utgangen av oppvampen. Ok? Da kan oppvampen regulere minusinngangen. Ok? Så det en negativ tilbakekobling. Negativ tilbakekobling. Og det jo et ja. Det har vi. Og da vet vi, og når vi kan lager ut. Jeg kan ikke få lyden av. Sånn. Da skal ikke den plage oss mer. Programmet her. Det vi vet når det negativt tilbakekobling, hva neste konklusjon. Og vi kan også understreke at vi snakker om en ideell opp-amp. Og som sagt, de fleste tilfeller her så tar vi utgangspunkt i en ideell opp-amp. Det betyr at den har en endelig spenning, hvor det ikke er noe strøm i minus og pluss, og med negativ tilbakekobling, så vil det skje noe med minusinngang og plussinngang. Og hva som skjer? Det tror vi ender lik. De blir lik. Så inn på den spenningen V2 og V1. Så vi kan nå konkludere med at skal vi se, V1 er lik V2 i dette tilfellet.
Det var det jo absolutt ikke I det tilfellet her, for her var det 0 volt på V1 og 6 volt på V2. Nå har plutselig det oppe gjort at de to like. Det neste vi kan gjøre, skal vi se. Vi kan se litt på, prøv å ikke improvisere for mye, eller man fort på bordet her. Vi kan se litt på strøm. Og skal vi se. Den her jo 6 volt, det må vi få med. 6 volt. Se, skal vi ta på. Da kan vi se på den strømmen som går her. Ok? Og den strømmen der, det gikk jo ikke noe strøm I den forrige kretsen, så her var I lik 0. Men her har vi en strøm I, og skal vi se om vi får til å regne ut den. I lik. Det betyr at 6 volten her, hvis den spenningen og den spenningen lik, hva kan vi si om på en måte? Det på en måte de punktene der kretsmessig koblet ihop. Hvis det lik spenning, så kan vi si at den 6 volten der, plussen ligger her, og minusen ligger på V1. Dere enige I det? Minusen her jo koblet til det punktet der. Ingen protester på det, eller ingen nikk heller. dere med på det? Så, og da har vi det spesielle at siden V1 lik V2, så blir på en måte minusen her koblet opp til V2 der, spenningsmessig. Og det betyr at vi har minusen her og plussen her, og da ligger 6 volt over. Og vi hadde, jeg må få med meg de også, det har jeg ikke tegnet inn, at det her fortsatt 30 kilo ohm, og det her 20 kilo ohm, og det var 10 kilo. Ok? Så hvis vi nå, på grunn av oppampen her, og tilbakeblikk, blir lik I spenning, så vil man, når man ser I den runden sirkelen her, og summerer spenningen, bruker KVL rundt der, så konklusjon at spenningen over altså her, pluss og minus blir da også 6 volt. Ok? Og dermed så kan vi si at I da blir 6 volt delt på 30 kilo ohm. Vi ser at den blir da lik 0,1 milliampere. Nei, det stemmer ikke 0,2 med det. Så. Og da, nå har vi plutselig en strøm som vandrer inn her. Og så har vi en spesiell situasjon at den strømmen går jo ikke inn på minus. Og ikke inn på pluss. Så den sirkulerer. Altså hvis den strømmen går her, så må den sirkulere og gå der. Og så går den til inngangen, for jeg vet. Nei, utgangen. For utgangen på oppvamp jo lav ohm. Det betyr at den strømmen den sluker den oppvampen ned til jord. Og så vil den da komme opp jord her og rundt. Så den går I den sirkelen her, ned der, opp der og så. Og da kan vi si at da har vi jo en strøm I som går her. Og da kan vi si at V1 I dette tilfellet. V1, det jo da, siden strømmen går opp, så blir jo det en negativ spenning. Så det blir minus 10 kilo ohm gange 0,2 milliampere er lik minus. Og det blir 2 volt. Nei, jo, 2 volt. Det stemmer. Hvertfall med det jeg sa fant ut sist. Sånn. Og så kan vi fortsette. Og så vet vi at spenningen over der var jo, det var det vi startet med, at den måtte være 6 volt. Og så går den strømmen også gjennom, så her.
Vi kan si at spenningen mellom V2 og V3, jeg skal se hva jeg regner ut først her. V2, skal vi se. Nei, V2, det vet vi også. Se om det, dere har følt med. Hva er V2? Ja. Det var det også tidlig i leken at vi konkluderte med det. På grunn av negativ tilbakekobling. Så den er også 2 volt. Så har vi den også. Så har vi den tredje spenningen. Og da vet vi at hvis vi har minus 2 volt der, løfter vi oss 6 volt. Da har vi 6 minus 2. Så V3 den kan vi skrive opp i ligning. Den er først V1. Og så den er minus 2. Og så går vi opp her, skal vi se. Her går den opp pluss 6. Men så, nei, vent litt. Nei, vi kan starte her faktisk. Vi vet at V2 er 6 volt. Nei, er minus 2 volt. Ok, vi vet at V2 er minus 2 volt. Og så går strømmen i. Den går jo ikke inn på minus. Så den må gå videre gjennom der. Så i den fortsetter ufullt. Skal vi se. Nei, så i den går videre der, og selvfølgelig også ned der. Men når den går gjennom 20 kilo, så vet vi at vi får, og vi vet at punktet der er minus 2 volt. Ok? Og så når den går inn der, så går den jo inn, der strømmen går inn, der er pluss. Så vi har pluss minus en spenning her. Ok? Og når vi går inn på pluss, så må vi trekke fra. Alltid. Det er alltid sånn, når vi går inn på minus på en spenning, når vi kommer ut på andre siden, så hvis vi går inn på pluss, så må vi trekke fra, og hvis vi går inn på minus, så legger vi til. Det hadde vi sett veldig klart hvis vi hadde satt opp KV. Så nå går vi inn på pluss, og da skal vi trekke fra, så vi får minus. Det var veldig sånn. Sånn. Hold oss til dette. Samme farge, minus, og da har vi 20 kilo gange, og strømmen var 0,2 milliampere, og vi får den til å bli 2 ganger 2, 4, så blir minus 6 volt. Så denne kristen her, den kan man si nesten at den har pluss 6 volt på inngangen, og invertere dette minus 6 volt på utgangen. Men det ble jo en helt annen akkurat. Ikke sant? Nå når vi putter inn opppumpen, plutselig så går det en strøm, og det blir... Så... Jeg vet ikke hva det beste eksempelet med den der er, at nettopp det å øve seg på å regne et opppump, det skal vi jo også gjøre i litt mer meningsfulle kretser. Jeg lurer på om det er en sånn inverter, ikke et på 6 volt og minus 6 volt. Det må dere se litt i, litt i boka. Det er figur 1.14 der. Har du noen spørsmål rundt den her? Vi får med den. Men dere ser det at selv om dere har en oppvamp, og det som er fort gjort, i hvert fall det er mulig at bare jeg skal tenke sånn, men jeg har erfaring med at noen andre også opplever det, at man slipper på en måte tak i omslov og kirke og slov og alt det der. Alt det som vi på en måte har vært borte i tidligere, det slipper vi tak i når vi begynner å oppvampe, for oppvampet er så magisk. Ikke sant? Det er virtuelt jord, og det er ikke noen strøm som går inn og uendelig sterk. Og plutselig så er liksom hele universet liksom svevende. Og så glemmer vi at på utsiden av det, så stemmer alt. Der er Kirkens lova, Ohms lova og alt. Så vi skal se, her er jo et eksempel, for eksempel at den oppvampen her,
den gjorde det at for eksempel V2 og V1 ble lik. Det var en konsekvens. Men utover det, så gikk det en strøm. Vi måtte bruke omlov, vi brukte Kirchhoff-lov i denne sikken her, vi brukte Kirchhoff-lov i den ytre sikken. Så vi må ikke, vi må bare forholde oss til det på utsiden av kampen, selv om kampen ender litt på spillereglene. Ja. Så det, vi skal inn på flere, mange sånne som spesielt når vi skal begynne å designe og lære oss design, eller se litt på hva som faktisk designet, så skal vi bruke opp og se at vi må kombinere. Ok, vi var jo inne på sist den kretsen her. Jeg tar den fram en gang til og viser hva. Jeg tror jeg nevnte sånt, bare uttalt at, jeg beskrev det vel her uten å tegne det opp, at den kunne brukes på den måten. Det er en summasjonskrets. Vi gjorde den, så som vi har prøvd å gjort det siste, og så har vi en tilbakekobling. Og så, skal vi se, der kjører vi inn plus minus där kan vi spendera på sen en annan symbol plus minus men det här är en varierande spänning så kallar för VI och så går det an att köra in den sån där så kör det in en DC kanske ska ta en sån Det det DC-symbolet her. Pluss her, og plussen den lange, og minusen den korte. Ok? Og da kan vi si at her har vi minus 5 volt. På her. Her har vi minus 5 volt, så har vi 10 kilo ohm her, og så har vi 100 kilo ohm her. Vi kan jo kalle den første for R1, og den andre for R2. Vi kan si at det her er VEE er lik minus 5 volt. Det den spenningsfilen der. Og vi husker kanskje fra sist at når vi kjørte inn her så fikk vi jo da virtuell jord her. Sant? Der er det da 0 volt. Og da har vi 0 volt i det på en måte noden eller punktet der. Og det betyr at den kilden ser ikke den kilden, og den her kilden ser ikke den. Så de vil bare skape noe på utgangen her. VO. Og så husk også kanskje formen for det her. Vi kan prøve å sette den opp i lag. VO er lik. Og vi fikk en minus, husker dere. Og så husker dere hvilken virkning VI og den her VEE. De to spenningene fikk. Hvis vi ser på det, så ser vi at vi har jo virtuell jord her. Og da ser vi at hvis vi ser bort ifra den her, så vi bare tenker på den her først, så vil jo VI da få forsterkning av minus 100 delt på 10. Jeg kommer på det. Så her vil bli... skal vi se... Jeg ser at det er F som er brukt her, hvis jeg skal følge sånn eksempel som jeg tror det står i boka. Så kalles den her for RF, feedback motstand, og så kalles den inngang for R1, og så kalles det her for R2. Og den er 200 kilo.
Sånn. Og det er jo det samme som vi så på sist. Men det som er forskjellig her, er at den ene spenningen her er 5 volt, minus 5 volt, og den andre spenningen her er VI. Og vi skal se at VI, der kjører vi inn en sånn vekselspenning. Ok? Og da får vi minus... Ja, så er det 9 klokka, så jeg tror vi tar en pause. Og så fortsetter vi med den der etterpå. Dette er en sånn praktisk som viser hvor vi kan løfte. Hvis vi har en vekselspenning på inngangen, og så vil den vekselspenningen, den har jo både en positiv og en negativ. Og så ønsker vi at den skal bare ha en polaritet, enten bare minus eller bare pluss. Da kan vi løfte den med en sånn komponent. Kretser den her. Eller senker den. Ok, men det tar vi etterpå. Skal vi se. Da skal jeg ta og... Det en slutt på første time, og da... Då...